Velkommen, kjære folkens, til Suika Game. Dette er et spill, et lite japansk spill, som har plutselig tatt internett med storm. Jeg vet ikke helt hvor det startet, hvor det kom fra, men plutselig så var det bare et spill som veldig mange snakket om. Og da måtte jeg sjekke det ut. Hørte først om det fra Espen i Level Up. Det er en slags vri på puzzlespill som Tetris og Dr. Mario og Columns og Puyo og alle disse tingene her. Denne gangen med frukt. Og allerede på titelskjermen så kan du se at det er litt sånn skranglete. De har glemt å lage stor S og stor P på How to Play. Et veldig enkelt spill. Det blir nok ikke noe anmeldelse av det, men jeg tenkte jeg kunne lage en kjapp video bare for å liksom vise det fram på kanalen. Og du har en vanlig versjon av det, og du har også en Halloween-versjon. Men det blir for skummelt. Og så er Halloween ferdig, så det er juks. Men da kan vi bare hoppe ut i et new game. Game start. Og så ser vi hvor dårlig er det her. Jeg har spilt det litt fra før. Her har du da en liten boks. Og masse frukt, veldig glad frukt. Som vi bare dumper nedi her. Og det er kanskje ikke tydelig ennå hva målet er. Men nå ser du at jeg sorterer de etter størrelse. Og det er fordi jeg er en smart gamer-brain-boy som prøver å være litt sånn litt strategisk. Men da tar vi sånn, fordi målet er å kombinere to like. For da får du en større frukt. Ikke sant? Og nå har vi liksom, hvis jeg nå putter den der, ikke sant? Så ble den til jordbær, og jordbær ble til drue, og drue blir da til en sånn. Og så har vi plutselig to appelsiner. Og da tar vi, boom, jeg synes appelsinen er den søteste frukten. Den er veldig søt. Og gjør vi sånn. Og hvis der ble det en banan. Jeg har aldri sett en sånn banan. Men jeg tror det er meningen skal være en banan, hvis ikke det er en slags melon. Kanskje det egentlig er en melon. Det er bare sånn banantekstur. Så jeg er ikke helt sikker. Men det er veldig søt, den appelsinen. Det ser ut som den har spist den andre frukten. Det er sånn munnen full av et eller annet. Gjør vi sånn. Og jeg har jo, som dere kan se oppe i hjørnet, min beste score, min high score, er nesten 3000. Jeg tror ikke det er kjempebra. Men jeg har liksom begynt sånn halvveis å skjønne hva man må gjøre for å være god i det spillet her. Jeg har forstått ikke blitt god, men jeg jobber med saken da. Sånn, har vi eple. Og så, nei, den skulle rulle andre veien, men det er greit. Det er greit. Så tar vi jordbær der, så du blir etter hvert litt irritert på de små bæra, fordi de passer aldri med planene dine. Så da må du liksom bare bygge de om til svære bær. Og det er jo sånn det funker i virkeligheten, at hvis du har en klase med druer, så kan du kombinere det med en annen klase med druer for å få et eple til slutt da. Det er en fin måte å spare på, faktisk. Hvis du ikke klarer å spise opp druene dine. Prøver vi å... Dette er problemet, for nå har vi begravd den. Hva er det for noe? Er det en slags nøtt? Jeg er ikke sikker. Burde jeg sikkert vite. Men nå tror jeg ikke vi kommer til å klare å nå den, men vi må prøve. Nei, det gikk ikke. Men kanskje, hvis vi klarer å nudge den... Nei, det klarte vi heller ikke. Nå vet du, nå går det gærent. Nå går alt gærent. Alle planer går i grus. Og nå fikk vi jordbær, ikke sant? Vi skulle fått den der lille der i stedet. Sånn. Men nå blir det kanskje en liten chain reaction her. Der fikk vi appelsin. Det er bra. Og så tar vi den der. Får litt druer. Og så tar vi den der. Og der har vi enda en banan. Eller melon, eventuelt. Problemet nå er at de er helt på forskjellige deler av mappet, ikke sant? Mappet, faktisk. Den bør gjøre noe med. Det vet jeg ikke helt hvordan jeg skal gjøre noe med. Jeg har bare vært litt dum. Men jeg tror det vi må gjøre er å bygge en ny banan. Så da gjør vi sånn i stedet, så får vi 3. Og da kommer en av de, forhåpentligvis, til å flytte seg bort. Da er det jordbær midt imellom begge to, vet du. Dette er sånn man ikke skal gjøre, men det går bra. Hvis vi bare pusher litt mer. Bare pusher litt til nå. Og litt til, kom igjen. You got this. Ja, nå må vi putte den der, da. Det får være greit. Men på et eller annet tidspunkt så må disse bananene kombinere seg. Må det ikke det? Hvis vi bare gjør sånn. Ja. Og så gjør vi sånn. Og så har vi liksom bare sånn lite sånn der rotehjørne her, tenker jeg. Og vi dumper alt det vi ikke vil ha. Og så... Nå! Der kom den, ikke sant? Fordi vi la litt vekt på den siden. Det var helt planlagt. Og nå klarer vi kanskje å lage en til. Ja da, og der fikk vi ananas! Dette er jo et veldig sånn enkelt spill. Litt sånn som Vampire Survivors var i fjor. Sånn der mekanisk utrolig simpelt. Men likevel ganske gøy. På et vis. Det er sånn, jeg så litt video fra det. Tenkte at dette kan ikke være så morsomt. Men så testet jeg det, fordi alle snakket om det, og så bare sånn, ja, ok, det er litt gøy. Og nå, vet du, nå ruller den bort. Og jeg ser at du gjør det sånn. Og så putter vi den der, tenker jeg. Fordi hvis vi nå klarer å lure den appelsinen nedi der, så får vi eple. Og så putter vi appelsinen der. Prøver å lage en liten chain reaction her. Og kom igjen, drua. Den beveger seg litt, den gjør det. Åh, der vet du. Åh, #gamer. #progamermoment. Så lager vi en banan her. Og så lager vi et eple der. Og så må vi da prøve å få den bananen her. Jeg kommer til å kalle det banan, det er sikkert feil. Prøv å få den til å bli en ny ananas. Det er målet. Sånn. Vi druer der. Og så gjør vi sånn. Og nå kunne vi bygd videre på den, men jeg tror jeg har lyst til å bygge videre på den. Så da putter vi appelsinen der. Og den der. Og så gjør vi sånn. Du har sikkert lagt merke til det allerede, men den musikken som spiller her, er bare maximum chill. Det er så good vibes, jeg blir både lei av og absolutt ikke lei av den sangen her. Den er så sånn der rolig og avslappende og... litt sånn zen, på en rar måte. Så jeg har blitt litt glad i den. Og nå vet du. Og der var den! Der ble det en fersken, tror jeg. Jeg tror det er en fersken. Selv om fersken er jo mindre enn epler, ofte. Så det har de ikke tenkt på. Det må de patche. Men det er noe med fysikken i det spillet her som gjør det gøy. Shit, der var det jordbæret plassert dumt. Da bygger vi videre på den i stedet. Og det er liksom, det er fysikken, det er musikken som gir det en sånn chill-artig vibe. Og liksom den visuelle stilen og alt er på en måte, alt er veldig charmerende. Og charm kommer du langt med i enkle puzzlespill. Det gjør du. Jeg tror vi putter den her, ja. Sånn. Fordi nå kunne jeg bygge videre på den der også, men det er så vanskelig å få de to røde på hverandre. Det er det som er dumt. Jeg har bygd to steder på rad, vet du. Det er jo ikke bra. Det skulle jeg tenkt på. Men det gjorde jeg ikke. Putter vi den der. Kanskje vi kan pushe alle bort. Ja, det kan vi gjøre. Vet du. Stabam. Og den må vi bare dumpe et sted. Det var ikke noe smart sted å putte. Sånn. Dumper vi den der. Og der. Og der. Og nå lager vi en liten chain reaction. Kom igjen. Og der, vet du, fikk vi en slags melon. Er ikke det en sånn honningmelon? Eller er jeg helt på bærtur? I don't know. Men nå, ikke sant? Nå kan vi bruke den bananen. Hvis vi klarer å bare chain reacte oss videre, så blir det her bra. Da blir det bra. Skal vi se. Der, ikke sant? Nå gjør jeg det faktisk ganske ok. Det pleier ikke å gå så smooth som det gjør nå. Det er dumt å si. Da slutter det å gå smooth. Men putter den der foreløpig, og så lurer vi jordbærene nedi der. Jeg tror det er fordi, nå som jeg filmer, så er jeg litt mer selvbevisst på hva jeg gjør. Det er veldig lett å bare gå inn i en sånn der auto-zen-modus når man spiller det her, og så slutter man å tenke, og da går det gærent. For du må tenke litt. Det er ikke helt hjernedødt, det spillet her. Du må faktisk være litt big brain gamer. Så da gjør vi sånn. Da får vi eple der. Det er de der kirsebæra, altså. De kommer til å skape et problem etter hvert. Jeg har ikke vært forsiktig med kirsebæra. Er det en ting mor alltid sa, så er det du må være forsiktig med kirsebæra. Det har jeg ikke vært. Ikke vært forsiktig med kirsebæra. Skal vi se. Og nå har den appelsinen blitt begravet, så det er sånt. Det skal ikke skje. Det skal ikke skje. Åh, ikke se på. Ikke se på. I'm ashamed. Ok. Vi kan redde det. Hvis vi får en til sånn nå, så går det bra. Da går det bra. Shit. Den skulle ikke rulle sånn. Men ok. Vi kan bruke drua, men da blokkerer vi hvis vi får en sånn til. Ok, vet du hva? Vi gjør sånn. Vi fikk en sånn til. Ok, det er bra. Det er bra. Klarer vi å turn it around? Å, kom igjen da. Kom igjen da. Gå ned. Dette går bra. Dette går bra. Jeg ser du vil. Ser du vil. Jeg ser at appelsinen har veldig lyst til å ta på den andre appelsinen. Kom igjen nå. Jeg har veldig lyst til å ta på den andre appelsinen. Jeg ser du har lyst. Jeg ser du vil. Grip sjansen. Kom igjen da. Går det an å... Hvis jeg dumper et lite kirsebær der, kan jeg... Ja, ja da! Åh, så dere det? Det var ganske smart. Det var #gamer. Ok, nå tar vi den her. Oppi sånn. Og sånn. Og der fikk vi eple. Får vi appelsinen der. Og så... Det er sånn... Jeg vet ikke hvorfor, men jeg blir veldig engasjert i det spillet her. Og det er... Der, vet du, fikk vi en ananas. Det er jo ikke et dypt spill på noen som helst måte. Og det er på mange måter ganske sånn shabby. Litt rough. Virker som det er en versjon 1 av et eller annet. For det har noen rare bugs og sånn fortsatt. Men det er en sånn der... Det er bare gøy. Å kombinere frukt, liksom. Jeg tror dette er sånn spill som bare appellerer til dumb human brains, på et vis. Hvis vi nå da skulle pusha den borterste appelsinen ut, egentlig. Men det vet jeg ikke om jeg klarer. Da må vi bare gjøre sånn. Ja, det får gå. Det får gå. Men nå er det litt sånn... Nå er det litt sånn teit. Nå er det litt sånn teit, guys. Men hvis vi gjør sånn... Ting er at det er nå det begynner å gå gærent. Det er nå jeg mister fokus. Og så går alt i dass, altså. Hver gang. This is what my mother warned me about. Nå bare tar den sånn, og den sånn. Fordi nå kommer de bare lenger unna hverandre, ikke sant? Og så har vi gravd oss ned i et høl, og vi kommer oss ikke opp. Mens vi gjør sånn. Og sånn. Og sånn. Og sånn. Og sånn. Jeg tror vi bare må droppe det her, altså. Foreløpig. Helt til vi kan redde det på en eller annen måte. Skal vi se. Fordi målet er jo, det burde jeg kanskje sagt, målet er jo å komme opp til vannmelon. Som dere ser på siden der, The Circle of Evolution, based in science. Og jeg vet ikke hva som skjer når du får 2 vannmeloner. Hvis du kan få 2 vannmeloner, I don't know. Dette er kanskje dumt, men jeg vil ikke blokkere de 2 andre. Skal vi se... Sånn. Ok. Tar vi den der, og den der. Og så tar vi den. Ikke sant? Og så gjør vi den til banan. Shit, der så jeg feil. Sånn. Da har vi den. Der, ikke sant? Nå kan vi redde det. Nå kan vi redde det. Hvis du bare... Åh, ikke den veien. Ok. Det var en safety drop. Vi kaller det i lingoen. I Suika Game-metaen så kaller vi det en safety drop. Ok. Ok. Nå går det gærent uansett hva jeg gjør. Fordi jeg kan ikke blokkere den, men jeg vil heller ikke blokkere den. Dette er fordi jeg ikke har tenkt, ikke sant? Du må tenke ganske langt frem. Det er sånn som sjakk, det her. Det er sikkert akkurat samme dybde i dette her som det er i sjakk. Magnus Carlsen burde pivote til Suika Game. Så vi gjør sånn, fordi nå, vet du, nå har vi kludret det til. Nå har vi ødelagt alt sammen. Hver gang, altså. Shit. Shit. Og nå la jeg jordbæret der, og nei, nå er det... Åh! Nei. Dette går ikke bra. Dette går ikke bra. Fordi nå får vi ikke disse eplene til å ta på hverandre. Og det ødelegger jo alt, ikke sant? Eller gjør vi det? Eller kan vi få... Hvis vi kan få appelsinen bort der, så redder det oss litt rann. Det redder oss litt rann, men ok, det gjorde vi ikke. Damn it. Damn it. Der! Der! Oi, ok. Få den ananasen ned på den andre ananasen. Kom igjen nå. Da blir det jul i år også, hvis vi klarer det. Kom igjen. Klarer vi det? Åh, vi er så nærme, vet du. Vi er så nærme. Men det er så mye i veien. Hvis vi klarer å evolve det eplet der, så kanskje det bouncer vekk. Vi må nesten bare prøve på det. Og problemet er disse kirsebæra også, vet du. Åh. Oh, you damn cherries. Og nå gikk den der, og det var kanskje ikke så bra, eller? Men ok. Hvis vi putter den der, det er ikke sikkert det er smart, men jeg vil bare prøve å få vekk. Åh, nei, nå er eplet enda mer i veien! Eplet enda mer i veien! Oi, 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 oi! Oi, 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 nå flytter det seg! Hvis dette går, så er det bare flaks. Det er ikke fordi jeg har vært smart. Men, det må nesten bare gå. Hvis vi nå bare, ok, og nå, oi, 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 hva skjer? Spillet er ute av mine hender, og nå skjer det bare ting. Nå skjer det ting. Ok, det spillet hadde ikke vært i nærheten av like gøy, hvis ikke det var for den der wonky, rare fysikken her. Den gjør mye av opplevelsen, ass. Så jeg må gjøre sånn. Putter den der. Og... Oi. Ok. Dette er jo helt feil. Altså, her er det så mye som kunne gått bra, som ikke går bra. Fordi frukten er på feil sted. Men nå kanskje det skjer noe. Å, kom igjen da! Å, kom igjen da! Dette er ikke greit! Og nå er vi på bærtur. You guys. Hvis vi nå bare... Kan vi få den der... Kan vi få det eplet bort? Shit. Dette er ikke bra, hvis vi... Så nå gjør... Vi må nesten bare gjøre sånn. Ja, nå går det gærent, altså. Og... Kom igjen! Hvis vi bare putter det der, kan vi dytte eplet under fersken? Ting er at hvis jeg gjør noe med den der, så tror jeg jeg taper, fordi hvis du går over streken, så taper vi. Ok. Damn it, jeg tror dette er over. Ja, der var det over. 2200. Not my best. Men det så litt bra ut. En periode der. Hvis jeg bare ikke mister fokus her, ikke sant, har jeg også glemt. Og jeg har faktisk glemt begge. Både my og score har jeg glemt stor forbokstav. My score. Daily raining. Restart. Vi tar en til. Putter vi det litt sånn i rekkefølge. Jeg tror fortsatt det er smart. Jeg tror det er the gamer strats. Sånn. Og sånn. Da har vi 2 epler. Bra start. Og det blir banan. Rar banan. Rund banan. Sånn. Og så tror jeg vi må bare bounce den. Og så en ruller. Sånn, vet du. Det var ikke helt smooth, men det får gå. Og nå skal vi ha den der, men det klarer vi ikke. Putter vi den der. Og så putter vi den ved siden av. Så kan de forhåpentligvis kombinere, pare seg til å bli en appelsin. Naturen er magisk. Sånn. Og sånn, ikke sant? Nå parer de seg, blir appelsin. Og så blir det eple og banan. Og så kombinerer vi banan. Verre er det ikke. Det er noe med å ha et sånt spill som når du bare trenger å skru av hjernen. Hvis du har mye å gjøre på jobb, for eksempel. Og du trenger en pause. En mental pause. Så er det et sånt spill som krever akkurat nok hjernekapasitet til å distrahere deg, men ikke så mye at du blir sliten, på en måte. Det er en sånn der perfekt kombinasjon av smart og dum, som jeg setter veldig pris på. Det var dumt. Der var jeg dum, ikke sant? For nå slutta jeg å tenke. Og det må du ikke gjøre, du må ikke slutte å tenke. Og den putter vi sånn. Der, ikke sant? Nudja. Tok en 360 strawberry. Og der putter vi den der. Putter vi den der. Og nå har vi en ny appelsin, så da gjør vi sånn. Og så gjør vi sånn, så blir det en chain reaction. Det er så fint når du får til en sånn skikkelig chain reaction. Når du ser at liksom, jeg tror liksom det du må tenke på hele veien, det er at en størrelse opp og en størrelse ned alltid er ved siden av hverandre. Det er clouet, tror jeg, i Suika Game. Hvis jeg nå klarer jeg å få det eplet bort. Det skal holde hardt. Nei, det går ikke. Men vi kan gjøre sånn. Hei! Det gikk fint. Fordi så lenge appelsinen er ved siden av eplet, når det blir til eplet, så får vi neste ting med en gang. And that's how you Suika Game. Boom. Sånn. Ok. Ok. Sånn. Ja, ikke sant? Fordi nå har vi stablet helt feil. Stablet helt feil nå. Ikke helt feil, men litt feil. Men nå kanskje det går. Kanskje vi kan redde det. Hvis vi klarer å lure den inni der. Ja da. Men nå har vi samme problemet med eplene. Dette er det problemet man ikke må få med eplene, altså. Fordi nå, vi får ikke den over der. Der, vet du. Åh, den var fin. Den var fin. Og en jordbær til der. Og den nedi der. Og der, vet du. Eple. Eple. Ok. Klarer du å lure den inn der? Der, ja! Nei, og så rulla bananen vekk. Og så rulla bananen vekk. Og så tar vi den der. Og så der, ja. Åh, shit! Nå er vi tilbake. Vi er tilbake på to. Vi er tilbake på to ananas. Jeg er så konsentrert at jeg glemte at det het ananas. Ok. Ok. Åh, vi er så close. Se på de, ja. Åh, se på de. Se så nærme de er. De har så lyst til å ta på hverandre, de. De har så lyst til å ta på hverandre. Ok, sånn, sånn. Åh. Come on. Come on, guys. Der, ja. Åh, kom igjen. Nei, altså. Åh, jo. Kom igjen. Kom igjen. You got it, Search. Der, ja. Fy fader, det er så satisfying, vet du. Når det endelig bare blir til en større frukt. Top 10 gaming moments. Jeg liker ikke når de kirsebæra kommer, altså. De kirsebæra er så i veien. Se under der, det er så mye sånn garbage. Der! Der ruller han! Der ruller han. Veldig bra. Bare ikke rull tilbake nå. Når jeg kombinerer de, ikke rull tilbake. Bra. Så vi nå kan lure den ned her. Der, ja! Ok, nå ruller han, nå ruller han. Nå ruller han. Putter vi den der, bare for å bli kvitten. Ja, det var litt dumt. Den skulle egentlig hatt der, men ok. Det gjør vi sånn, og sånn. Da kom selvfølgelig appelsiden, og ikke den der. Det var ikke det jeg ville. Du er litt sånn at the mercy of frukten som kommer, altså. I det spillet her. Fordi nå vil jeg ikke ha appelsin. Den ene gangen jeg ikke vil ha appelsin. Vanligvis vil jeg alltid ha appelsin. Men ikke nå. Men hvis vi nå gjør sånn, så må de må bare ta på hverandre. Kom igjen da. Kan ikke du bare ta litt på den da? Der, der, ja. Så må de rulle ned. Rull ned. Oi, oi. Nå skjer det ting, nå skjer det ting. Oi, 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 vi er veldig close, vi er veldig close. Vi er så close til melon, vi er så close til melon. Ok, ok. Ok. Får vi først eplene. Og så skulle vi helst hatt den appelsinen også. Men ok, det får bli sånn. Så lager vi den. Ja, bra. Ikke egentlig bra. Men åh, det skjer så mye som nesten er bra. Kan vi nå gjøre sånn? Ja, det kan vi. Det kan vi. Så tar vi den. Lager vi en liten chain, ikke? Jo, vi kan lage en liten chain. Liten chain, kom igjen. Der ja. Der også. Bra. Og så sitter kirsebær i veien, vet du, hver gang. Nå kommer det hardt til å blokkere her også. Men vi må prøve. Vi må prøve. Nei! Every time. Shit, det skulle jeg i hvert fall ikke gjøre. Ok, nå. Hvis vi bare gjør sånn. Og så kan de to touche, please. Der. Ja. Og nå må de to touche. Det er vanskelig. Eller er det det? Hvis du bare ruller ned sånn, ikke sant? Ja. Og så kan de bli eple. Kan ikke de to bli eple? Det løser alle problemer. Nei, de kan ikke det ut. Kan jeg gjøre sånn? Ja, det kan jeg. Det kan jeg. Og så kan dere to bli eple. Bli et eple da, kom igjen! Shit. Vi er så nærme et eller annet, vet du. Vi er så nærme et eller annet. Der. Åh, kan ikke dere bare ta på hverandre? Kan jeg lage? Ja, hvis jeg gjør sånn. Det er egentlig sikkert dumt, men blir vi kvitt i hvert fall appelsinen? Nei, det gjør vi ikke. Da må vi heller gjøre sånn. Rull deg ned. Nei, men nå ruller dere feil, altså. Nå ruller dere så feil. Og touch. Please touch. Der, ja. Og er så nærme. Så nærme. Shit, dette var jo ikke sånn som det skulle bli. Skulle ikke være sånn. Shit. Jeg kunne sikkert playa dette smartere, vet du. Jeg bare er ikke smart nok. Det er så, nå er det så mye sånn småfrukt i veien, altså det skjer hver gang det. Det er så mye småfrukt i veien. Oh. Ok. Uff. Uff. We're so close to everything. Men nå har jeg vært for dum, altså. Der gikk det gærent. Gikk det gærent. Ok. Men da kan du der hjemme prøve å få melon. Jeg har klart det. Men bare noen få ganger. Men det var en kjapp showcase av Suika Game. Det koster 30 kroner på Switch. Det finnes også en webversjon, tror jeg, men den har jeg hørt at ikke er like bra. Så Switch-versjonen, 30 kroner, kan anbefales hvis du trenger noe veldig enkelt. Og spille i kanskje en halvtime her og der. Takk for meg.